For å overbevise noen om en sak, så må det du skriver eller sier virke fornuftig. Du må argumentere sånn at den som leser tenker at ja, dette stemmer faktisk. Og når man klarer det, så har den som leser blitt overbevist gjennom logos. Og i denne filmen så skal jeg vise deg hva vi mener med logos, og så skal jeg vise en del eksempler som gjør det lettere å forstå. Men før vi går videre, så må du se det her. For det kan være veldig, veldig greit å se logos i sammenheng med de to andre appellformene. For du har jo ethos, det handler om avsenderen. Og så har du pathos, det handler jo om mottakeren. Mens logos, det er her vi finner argumentene om selve saken. Og en ting til da, før vi går i gang. Du må huske på det at appellformene, de sklir alltid i hverandre. Nå skal vi jo se på logos isolert sett, men når du sitter med en skoleoppgave, så er det kjempeviktig at du ser sammenhengen mellom appellformene. Du må klare å se en helhet. Ok, så logos i retorikk, det betyr egentlig bare argumentasjon. Ofte kan man bruke tall, vitenskap og statistikk for å få noe til å virke sannsynlig. Vitenskapelige undersøkelser gjort på svært mange mennesker viser at matvarer som er rike på D-vitamin, som for eksempel laks, gjør oss mindre trøtte. Denne påstanden virker fornuftig fordi den begrunnes med at dette er undersøkt på mange mennesker. Det at noe har skjedd i mange tilfeller, gang på gang, gjør at det oppleves som sannsynlig. Og for å finne ut hvordan noen overbevises gjennom logos, så må du finne argumentene om selve saken. Du må finne de saklige begrunnelsene. Hva er det i denne teksten som gjør at dette virker fornuftig? Nå har vi jo sett et eksempel på hvordan man kan bruke vitenskapelig funn som argument. Men det er jo ikke alltid sånn at man trenger vitenskapelig bevis for å få noe til å virke fornuftig. Noen ganger så holder det jo bare å nevne ett enkelt tilfelle, et enkelt eksempel. Det kan til og med bare være en personlig opplevelse uten noen videre forklaring. Jeg kjenner deg som var trøtt hele tida. Men så begynte hun å spise laks sånn 2 dager i uka fast da, og nå har hun masse energi. Og for de fleste av oss er dette et helt vanlig, fornuftig argument. Så dette er også et eksempel på hvordan man overbevises gjennom logos. Og dette her, det funker jo ofte. Det er jo som regel sånn vi overbeviser hverandre sånn i det daglige da. Vi klarer som regel alltid å formidle fornuftige setninger. Jeg kan jo for eksempel finne på å si «Det er meldt regn, så du bør ta med paraply». Og det gir jo mening. Det er ofte sånn vi overbevises gjennom logos. «Du bør ta med paraply» begrunnes med «Det er meldt regn». Ok, vi må oppsummere. Logos, det betyr bare argumentasjon. Det dreier seg altså om argumentene som blir brukt. Hva som blir sagt om saken. Hvis du lurer på hvordan en tekst overbeviser gjennom logos, så bare spør deg selv. Hva er det i denne teksten som gjør at dette virker fornuftig? Men skal jeg være helt, helt ærlig med deg? Dette er ikke alt. Og i denne filmen her, så går vi videre med noe du kanskje ikke tenker over. For argumenter som dette, de gir mening kun fordi du og jeg er enige om en del ting. Det vi kaller for premisser. Og hvis du ikke vet hva premisser er, så bør du se denne filmen. For her går vi ett steg videre og ser nærmere på hvorfor vi lar oss overbevise gjennom logos.